Lønning vært en av Norges ledende komi-hardrockere, hvis man skal sette ord på det, i band som Gartner Lotion, Lyd, Åsen og Black Debatt. Nå har han blitt alvorlig og dyster. Hør på dette. Lars Lønning, velkommen hit. Takk for det. Har du virkelig blitt alvorlig? Nei, jeg føler ikke at jeg har forandret meg noe særlig, egentlig. Jeg vel den samme. Men jeg viser en annen side av meg selv, med denne nye platen. Mm. For i dag så ga også ditt nye band, Worship, ut denne platen her. Den heter The Contrary Wind. Wind. Wind? Ja. Unnskyld. Ja, det greit. Klager. Hvorfor valgte du å starte dette bandet? Nei, egentlig så har jeg lenge hatt et ønske om å uttrykke litt andre ting enn det jeg har fått gjøre gjennom ja, forskjellige komi-prosjekter jeg har vært med i. Mm. Men først nå, det har tatt litt tid da, men først nå har jeg egentlig fått samlet alt sammen og laget den CD-en da. Men hva slags plate er dette? Hva slags band er det? Det vel, mange vil kjenne igjen en del ting fra for eksempel Black Debatt. Mm. Preferansen er like på mange områder, men det også en del andre aspekter med her da, som en litt roligere ting og dratt i litt andre retninger da, rett og slett. Og særlig på innholdssiden. Mm. Kanskje mest. Hvordan da? Nei, det hva skal jeg si? Det er seriøst da. Ja. Det jo noe nytt for den karen her. Mm. Har ikke skrevet så mye musikk som har skulle gjøre annet enn å underholde sånn humoristisk sett. Så nå har jeg på en måte gjort mer som folk flest når de skriver musikk da. Skrevet litt om ting som om en selv og om andre ting som ikke da som ikke går inn under komi-rock-sjangeren da. Er det en stor overgang eller? Ganske uvant, ja. Så det i 15 år som du sa, om å ha skrevet ting for å få folk til å le da, egentlig mest. Så det var litt skremmende og egentlig veldig befriende også, å jobbe med litt andre ting. Men hvordan har pressen forholdt seg til det egentlig? Forløpig har det ikke vært så veldig mye tilbakemeldinger, men det kommer vel nå i forbindelse med anmeldelser og sånn. Det har ikke vært så, altså det først når den kommer, så det først når man får noe gehør. Mm. Men hva sier folk rundt av venner og fans? Nei, jeg tror folk synes det ikke noe sånn revolusjonerende nytt over da. Kanskje mest for meg da, i forbindelse med å lage dette her. Men det ikke noe annet enn at jeg bare har laget en plate med ærlige tekster, som seriøse og selvransaken, kanskje, man kan si. Hva det du skriver om det? Nei, hva skal jeg si? Det skulle gjerne sagt løst og fast, men jeg tror alle mennesker har vel har flere sider, og noe kanskje mer lettsindig enn andre, og prøvd å ta tak i de tingene som ikke så lett, eller som litt dystere, da. Mm. Tatt utgangspunkt i, ja, egentlig mest i meg selv, så det litt sånn selvterapi på mange måter, da. Mm. Når du holder konsertet fremover, tror du at folk kommer til å ta det alvorlig, eller tror du folk kommer til å stå og le i salen og ha litt den den stemningen som ofte er på... Jeg tror med Black Debatt, som jeg spiller litt daglig, så er folk vant til at det to aspekter ved det, da. Mm. Det det musikalske og at det det innholdsmessige. Noen synes ikke det veldig morsomt, men kommer på konsertet likevel for å høre musikken. Mm. Hadde det vært bare fjolleri fra ende til annen, så hadde det nok vært verre og en større overgang, men her det jo... Musikken ganske lik. Black Debatt jo et veldig seriøst band på mange måter det også. Mm. Kanskje noen synes det vanskelig å svelge det at man står og plutselig synger om ting på engelsk, for det jo også et element her. Mm. Det jo ikke norsk legger. Så nei, jeg tror det vil gå veldig greit, rett og slett. Takk for at du kom. Må jeg også nevne at dere spiller konsert på Amplifier førstkommende lørdag, sammen med Kumshots. Stemmer. Yes, Oslo TV slutt. Vi selvfølgelig tilbake i morgen. Ha en strålende blå mandag.